da er vi på vei inn Furusundet, og blir nå forbi seg av Silja Line. Det blir ingen tvil om at båten her er Silja Serenade Stockholm. Vi er på vei inn mot Stockholm, og regner med å vi skal gå forbi Stockholm til den søndre havna der I Saltsjøbaden, hvor det har vært tidligere. Disse båtene registrert på Åland, for da får de skattefridrag. Så dette egentlig en finsk båt, men den går med finsk gjesteflagg, fordi at den har forlatt Finland det siste døgnet. Nå ser det ut som han forbi, så da legger vi oss I kjølevannet hans, og så prøver vi å få litt grann nytte av det dragsuget som der. For øvrig så det første dagen med gråvær på lenge. Vi har hatt knallvær nå I to uker, og nå det gråvær, så da drar vi hjem og så jobber vi I ukestid, for nå det trebåtfestival, og da må vi hjem. Så har vi jo litt motvind, men ikke så ille anten at vi kan seile, men vi seiler med en gang. Bak her kommer det enda en båt, type spor, I timmen. Vi får håpe det ikke så trangt der hvor vi møter den. Eller så kommer det en ny rabatt. Oh.